Hei sann, jeg heter Thomas og forvalter eiendomsfondet First Nordic Real Estate. Jeg har fått flere forespørsler om å lage en oppdatering på fondet, og siden det bikka 2 år den 16. mai, så er det en fin anledning å gjøre det. Jeg sa for 1 år siden at jeg ikke var fornøyd, og det er jeg fortsatt ikke. Selv om 20% årlig avkastning de 2 første årene er klart høyere enn hva som bør forventes over tid, er dette et resultat av et godt marked og ikke min evne til å skape merverdier, men jeg selvfølgelig jobber målrettet mot. Mer om det senere. Først skal jeg relativt raskt gå inn på noen slider som viser egenskapene fondet har, hvorfor vi mener dette et godt produkt som vi kaller eiendom på sitt beste. Jeg tror dette produktet passer godt for alle som ønsker eksponering mot eiendom, enten det er stiftelser, pensjonskasser, formuesforvaltere, eller som et alternativ til kjøp og utleie av bolig eller næringseiendom selv, at det krever mye ressurser, både i form av kapital og tid. First Nordic Real Estate er et eiendomsfond som i dag består av 12 nordiske børsnoterte aksjer. Selskapene vi eier har høy kvalitet og skaper verdier både gjennom leieinntekter og utvikling av eiendom. Hvorfor eiendom? For det første har verdiskapningen vist seg å være stabil og forutsigbar over lang tid. For det andre er det nordiske eiendomsmarkedet sterkt, selv om de økonomiske effektene av koronaviruset åpenbart påvirker enkelte eiendomssegmenter negativt. Inflasjonsbeskyttelse gjennom KPI-justering og leiekontrakter er viktig, spesielt nå som inflasjonen har begynt å øke. Og lave renter, kombinert med fortsatt høye yielder innen mange segmenter, gir selskapene god inntjening. Som aksjonær er utvikling i inntjening per aksje den viktigste indikatoren på verdiskaping, og dermed avkastning. Eiendom har utmerket seg gjennom stabil og motstandsdyktig profil på inntjeningen, også gjennom turbulente tider, og kombinert med veksten har vært på hele 13,3% årlig i perioden fra 2006, er åpenbart veldig imponerende, og dette er også i dag justert for verdioppskrivninger. I samme periode har avkastningen vært på drøy 10% årlig. Med andre ord, når inntjeningen har økt mer enn aksjekursen, så er eiendom blitt billigere gjennom denne perioden. Så skal det sies at utgangspunktet var 2006, det var høyt. De stabile egenskapene eiendom har bidrar dermed til at eiendom gir en reell diversifisering. Som tabellen viser, korrelerer eiendom lavt mot generelle aksjeindekser, og kan i så måte være fornuftig byggekloss i bredere porteføljer. Norden var et opplagt valg for investeringsunivers når vi startet fondet for 2 år siden. Både fordi nærheten gir forståelse av markedet, selskapene og regulatoriske forhold, men også fordi at i tross for at økonomien i hele verden har fått seg en trøkk nå, så viser Norden mer solid utvikling enn Europa generelt. For eiendom er nok befolkningsveksten den viktigste langsiktige driveren innenfor alle segmenter, og der er Norden særklasse bra, kombinert med lavere arbeidsledighet og offentlig gjeld. Så har vi også sett at leieprisen har utviklet seg sterkt, noe som er forventet å fortsette, til tross for som sagt enkelte segmenter som kontor, handel og opplagt hoteller blir påvirket negativt av pandemien. KPI-justering av leiekontrakter er viktig. Inflasjon er et hot tema for tida, og det er opplagt bra for selskapene at leiekontraktene er inflasjonsjusterte. Likevel må vi ikke la oss helt lure av dette. Når kontrakter reforhandles, vil det alltid være daværende markedsdynamikk som avgjør. Uansett så er det veldig bra å ha dette her akkurat nå. Spesielt nå som renten er lave, og selv om det har steget litt i siste tiden, spesielt utenfor Norge. Finansmarkedet er fortsatt veldig attraktivt for gode selskaper. For eksempel utsatte Sagax tidligere i mai en 8-årsobligasjon på 300 mill. Euro til 1% fastrente. De lave rentene bidrar til stort yieldgap og god inntjening. Yieldgapet viser forskjell på totalavkastning på eiendommer, sentralt beliggende kontor i dette tilfellet, og lange renter. Et lavt yieldgap betyr høy prising og vice versa. Og litt forenkelt sagt kan vi si at alt under grafene er kontantstrøm. Egentlig har yieldgapet vært ganske høyt de siste 10 år, og som grafen viser her er forskjell på Norge og øvrig Skandinavia økt mye, fordi rentene har økt mer i Norge enn utenfor Norge den siste tida. Hvorfor vårt fond? Jeg nevnte innledningsvis at vi beskrev fondet som eiendom på sitt beste,
en stor fordel med å starte et fond fra scratch uten noe arv at vi kan sette sammen akkurat som vi vil for å lage et optimalt produkt. De første fire punktene, store fordeler med børsnotert eksponering, struktur med AIF, god diversifisering og viktigheten av skalafordeler, skal jeg gå litt inn på straks. Jeg nevner kjapt først at jeg jobbet med nordiske børsnotert eiendomsselskaper siden 2007, både som analytiker i Pareto og gjennom å forvalte Odin Eiendom. I tillegg har vi en transparent honorarstruktur som tåler dagens lys, og vi har felles interesser. Jeg har selv kompensasjonsordning knyttet opp til fondets prestasjoner, og en del av min bonus blir plassert i fondet. Så det virkelig min interesse at dette skal bli bra. Siden dette et aksjefond, så har vi daglig likviditet. Det enkelt og gratis å kjøpe eller selge andeler. Strukturen med aksjefond gir også meg enkelt fleksibilitet til å ende fondets eksponering, enten det basert på segment, geografi, verdsettelse eller noe annet gjennom kjøp og salg av aksjer. Selskapene har høy kvalitet, mange har lang historikk, og kombinert med de strenge rapporteringskrav som pålagt børsnoterte selskaper, gir oss et solid informasjonsgrunnlag for våre investeringer. Samtidig er det et bredt nok utvalg av selskaper. Det er i dag 35 selskaper med drøyt 50 millioner kvadratmeter som er børsnotert i Norden. Dette er god kvalitet, men vi er nødt til å gjøre det på en AIF-struktur, alternativt investeringsfond. I praksis betyr det at vi kan ha mer konsentrert portefølje med færre selskaper, og som nevnt eier vi 12 selskaper i dag. Hvorfor er dette viktig? Blir det ikke høyere risiko? Nei, antall selskaper er ikke et godt måltall på risiko innenfor eiendom. Et selskap med 2 millioner kvadratmeter er bedre diversifisering enn 10 selskaper med 100 000 kvadratmeter hver, gitt at balansen er solid og ledelsen er fornuftig. Våre 12 selskaper har 26 millioner kvadratmeter med god risikospredning. I tillegg er det et begrenset investeringsunivers. Litt enkelt sagt, så er 17 av de 35 selskapene vi kan investere i er bedre enn snittet, mens de 18 andre er ikke bedre enn snittet. Tradisjonelle justitsfond er typisk 20-30 selskaper i sine porteføljer. De 12 vi har mener jeg er skikkelig bra selskaper, og skulle vi lagt på et selskap nummer 13, så ville det utvannet kvaliteten og økt risikoen i fondet. Det er nemlig veldig store kvalitetsforskjeller mellom selskapene, og da er det kritisk med denne AIF-strukturen. Det var en forutsetning for meg når vi startet fondet. Det er veldig ubehagelig å skulle forsvare investeringer i selskaper du egentlig ikke har tro på, men du må investere på grunn av mandatet. Men for å ha sagt det med en gang, så har ikke jeg levert bedre enn konkurrenter med UCITS-fond foreløpig. Så jeg er fortsatt til gode å bevise at dette stemmer i praksis. Som nevnt har fondet eksponering mot 26 millioner kvadratmeter, og det er jo ganske mye. Og det er ikke så lett å få til det på egen hånd. Bolig er noe i Finland, hovedsakelig Sverige, der det er et regulert marked som gir lav risiko for ledighet, men samtidig god avkastning på investeringer i opppussing. Jeg vil si det er ganske upåvirket av korona. Selskapet vi har med bolig er Balder, Trianon og Brinova. Brinova har også en del samfunnsbygg, dvs. Barnehager, skoler, sykehus, aldershjem og lignende, som ligger blant de 11% under øvrig, som jeg også vil si er relativt upåvirket av korona. Det som også ligger under øvrig, men overhovedet ikke er upåvirket av korona, er hoteller. Det utgjør bare ca. 1% av fondets eksponering. Upåvirket er heller ikke kontor som utgjør 24%. Noen effekter er nok vedvarende, mens andre er forbigående. Handel, som utgjør 12% av eksponeringen til fondet, går definitivt litt mindre greit. Vi eier Olav Thon, men mange andre selskaper har også litt handel i sine porteføljer. Trend mot e-handel har blitt styrket, noe som i sin tur er positivt for lager og logistikk. Det er 28% eksponering. Kombinert med høy yield og lave vedlikeholdsinvesteringer er dette et segment som gir god kontantstrøm, gitt at det er lange og gode leietakerforhold. Sagax er et bra selskap og en stor investering for oss innenfor denne sektoren, men også Catena er en viktig posisjon innenfor dette segmentet.
Og som denne grafen viser, det faktisk kun 4% av kvadratmeteren som i Norge. 19% i Finland, 4% i Danmark og 5% utenfor Norden. 68% Sverige høres kanskje mye ut, men det flere grunner til. Det viktigste at de selskapene vi synes har høyest kvalitet hos våre venner i øst. Markedet sterkere, rentene lavere, og i tillegg Sverige et stort land. Rundt 20% i vekstbyer i Nord-Sverige, drøyt 20% i Skåne og Syd-Sverige, en del i Göteborg, litt Stockholm, og resten spredt rundt den sørlige halvdelen av Sverige. Poenget nødvendigvis å ha bredest mulig diversifisering, men å være eksponert mot best mulige segmenter, geografier, leitaker og forretningsmodeller uten at det går på kostning og kvalitet. Det også kan nevne på geografien at det en reell valutaeksponering. Hvis svenske kroner styrker seg mot norske, så det positivt for avkastning til fondet, og vice versa. Jeg bruker noen ganger bruke litt vage ord som kvalitet, verdiskaping og kompetanse. Jeg skal prøve å konkretisere det litt. Først, la meg undersøke at i fondet ser vi etter litt annen eksponering enn bare bygg, med lang kontrakt, statlig motpart og masse gjeld. Det kan hvem som helst klare, og da blir prisen høy og verdiskapingen lav. Vi vil leie selskap med god forretningskultur, intern kompetanse på utleie, drift, vedlikehold, utvikling, finansiering og transaksjoner. Det ikke viktigst å være størst, men for å ha denne kompetansen internt det viktig å ha kritisk størrelse. 10 av de 12 selskapene vi eier har porteføljer som overstiger 1 million kvadratmeter. Egne folk på utleie, drift for likehold skaper nære kunderelasjoner og forståelse av leietakeres behov. Leietakere endrer behov. De færreste vil være like 10 år fra i dag. Det kan være veldig dyrt å miste leietakere ufrivillig, så det viktig å være bevisst på behovene og å kunne tilby dette noe som enklere med større eiendomsportefølje. Kanskje det utleier selv som har behov for å renovere, og da kan det være fint å ha et annet lokale å tilby leietakeren enn å sende det til konkurrenten. Utvikling av eiendom kjempeviktig for å skape verdier, og da kompetanse relatert til prosesser rundt regulering, tillatelser fra plan og bygg, og ikke minst god og lønnsom prosjektgjennomføring, sammen entreprenører avgjørende, enten det snakk om eksisterende eller nybygg, og herunder også kompetanse på eiendomstransaksjoner. Og det selvsagt en fordel med en stor base eksisterende leietakere ved bygging, utvikling eller kjøp av eiendom med høy ledighet. Kritisk størrelse vil også i noen tilfeller gi selskapene posisjon som markedsleder innenfor enkelte segmenter eller geografier, som selvsagt positivt. For eksempel sånn som Olav Thon har på kjøpesenter i Norge. Samtidig tror jeg at vi har selskapene også internt har eksponering mot ulike segmenter og geografier i bedre grunnlag for rasjonell kapitalallokering. Vi vet at eiendom krever mye kapital, og det har fleksibilitet gjennom god tilgang til ulike langsiktige finansieringskilder med gode vilkår, i mange tilfeller avgjørende for å oppnå lønnsom vekst. Det fundamentale drivere som viktigst for veksten. Vi vet det en sammenheng mellom vekst og inntjening og avkastning, og der det opplagt naturlig å analysere hvor veksten kommer fra. Jeg snakket mye om verdiskapning på forrige slide, og her ser vi i praksis hva som driver den. I motsetning til det mange tror, utgjør effekten av lavere renter en ganske liten del, kun 2,5% av veksten inntjening fra 2006 og frem til dag, altså 2,5% av de cirka 13-14% jeg nevnte i sted. Litt enkelt sagt, så resultatet til et eiendomsselskap lik antall kvadratmeter de klarer å leie ut, multiplisert med leieprisen minus kostnadene. Så vi ser av grafen den lysere delen av søylene, så viser økningen i arealer den viktigste vekstdriveren. Den svarte delen av søylene viser effekten av økning i leiepriser. Her kommer jo også inflasjonsjusteringen inn. Dette også, så vi ser, en viktig bidragsyter i vekst og dermed avkastning. Lavere driftskostnader, den grå delen av søylene, har en positiv effekt. Dette mye på grunn av skalerbarheten som eiendom har. Og til slutt ser vi den røde delen av søylene, som effekten av lavere renter, som etter hvert vil bli borte ettersom renten ikke kan falle for alltid. På lang sikt ser vi økning i utleiebare arealer og leiepriser samt lavere kostnader som de fundamentale vekstdriverne.
Da vi kommer til siste slide. Dette de kalde, ærlige fakta. Den grønne grafen First Nordic Real Estate. Jeg må innrømme jeg overrasket over hvor voldsomme svingningene har vært. I hvert fall setter det i relasjon til den svarte grafen som heter verdier og viser verdiskapningen definert som summen av inntjeningsvekst og utbytte. Og det ikke til å legge skjul på at fondskursen har vokst raskere enn verdiene siden vi startet fondet. Og det heller ikke til å legge skjul på at min tidligere arbeidsgiver Odin har levert høyere avkastning enn meg. 2 år kort tid, og mange tilfelligheter spiller inn. Men jeg ikke på lengre sikt klarer å ligge over seg sånn, så vil jeg bli veldig, veldig skuffet. Ok, takk for at dere ville høre på.